Vi møtte noen da vi kom her sånn, og de hadde kjørt båt over og greier. Men de har hytte på andre steder. Men har dere kommet hit? Dere har tilknytning til stedet? Men spørsmålet er egentlig, er det noen fra Børkelangen? Det er alltid en som skal prøve seg! Men du er ikke det! Nei, du ljuger, ikke sant? Jeg tror jeg hadde kjent deg igjen, faktisk. Veldig ofte er det bare en fra Børkelangen. Et helvete. Hvis du ja, driter deg ut litt i 7-8 års alderen, så er det en viss fare for at det ryktet følger deg resten av livet. Og jeg kan bare si at hvis noen av dere har hørt noe greier om meg på forhånd, de ryktene der, de har faen ikke noe på meg! La meg sette deg inn i ryktene om meg. Forklare før de treffer deg som en gutte ki, hardt og brutalt. Det fjerde fyker overalt, lette ord var full av krutt. Rykte lær vi treffe deg til slutt. Så la meg forklare. Jeg skal fortelle deg, for ryktene har ikke noe.
tilbake. Det kryper katter ut av sekken. Ingen vei tilbake. Åh, det kunne gått, men bare nesten. Vi skal gjøre regnskap. Se på hva de har. Løfte alle steiner. Finne alle svar. Se fremover og glemme det som vinteren er over, nå er det vår, og tiden som kommer, den er ikke i går. Holde i hender, pleie et sår, ta i vår sommer på veien vår. Men hold oss på stien, så videre hvor vi går. Ingen vei tilbake. Keep a knock in the beer. Ingen vei tilbake. Åh, ikke hjemme seg i skygge. Vi skal frem i lyset. Må ligge oss i blad. Keep det inn til korset. Vise oss som svar. Se fremover og glemme det som var. Vi lager nye